Trondheim. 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 Nå er vi i Trondheim. I Trondheim var nærmere 1000 ivrige syklister med på sykkeltur med selveste Tor Hushovd. Kjempemann. Ja, men jeg er sikkert opptatt. Nei, har man selv det. Ja, ja, det går bra. Han har følt med meg opp gjennom tida når jeg driver og sykler. Tour de France særlig, da. Det er etappen han har syklet der. Og så husker jeg på en gang han syklet de tre fjellene i Stockholm, og så tok det spurtprisene på de tre fjellene, husker jeg på. Når man skal sykle så langt, hva er det man må huske på, da? At man ikke krasjer med noen, og drikk. Men ikke drikk alt for mye, da kan man få stinne. Ja. Det er jo vanvittig mye mennesker. Jeg er sikker på at her er det mye, mye talenter. Jeg snakket med flere av gutta, de synes det er kjempegøy å sykle. Det er veldig gøy og hyggelig å se så mange små barn sykle. Da. Se på alle de her talentene her da. Det var noen gutter på en 6-7 år som syklet hele veien, og det er imponerende. Hvordan er trønderfolket? Nei, de er jo livet. Nei, det er jo hyggelige folk. Hva håper du skal skje nå liksom, når dere er ferdig? Få premie. Åja, ja. Og få is. Så mye folk, og den løypa ikke minst, å sykle gjennom Trondheim sentrum, tusen på hjul. Hva er det med trønder og sykkel da? Nei, altså trøndere generelt er jo veldig glad i idrett, og når det da kommer store profiler som Thor her, og det er et arrangement rundt det, så møter jeg dem opp, og det er kjempeartig. Da har du faktisk slått Thor Hushovd på sykkel, er det litt kult? Ja.